Ja, Lina. Siste uka i gang. God og hard økt på banen som starter uka. Hvordan er dagens økt? Dagens økt har vært veldig tung. Jeg har hatt mange tunge, men gode øvelser. Men det er greit å ha litt sånn økt siste uke nå, så vi kommer hjem igjen i bra form. Da får du en ny passningsøvelse her. Skjønte dere, eller du har hatt den før? Ja, vi hadde den litt i Sandviken, meg og Ylva, så den kjenner vi godt til. Og avslutte økta med en av de tyngste øvelsene, pasninger over hele banen. Mye tunge løp man må ta her. Hvordan synes du den øvelsen der fungerer? Nei, det er jo en øvelse som blir litt som man gjør den til selv da. Hvis man spiller de lange pasningene i bakgrunnen, så blir det ekstremt tungt, men det er god trening. Ellers, siste kampen hun har gjort, fikk med deg to skåringer i løpet av sesongen. Hvordan vil du se tilbake på sesongen her nede? Nei, jeg synes det har vært en bra sesong, i hvert fall for min del. Jeg føler jeg har tatt nivået bra og hatt noen gode kamper, og så er det veldig deilig å få med seg to mål også. Det er ikke så ofte det skjer. Og begge på dødball, eller kanskje en liten joker på dødball i fremtiden? Ja, kanskje det. Ellers hjemreise på fredagen, hjem til Bergen, hvordan blir det å komme hjem og ja, få møte venner, familie og det som er? Jeg gleder meg veldig til å komme hjem og treffe ja, venner og familie, så det blir deilig med litt avslapping nå også. Altså, hvordan skal Dina bruke de siste dagene nå da? Utnytte sola i hvert fall? Ja, jeg skal utnytte sola hvis den kommer, og så egentlig bare trykke til på alle treninger og få ut siste resten.